Miljøet. I denne delen skal vi se på noen tips for å løse og forebygge problemer som faktorer i miljøet kan forårsake under dykket. Vi skal også se på miljøets effekt på menneskekroppen. Farer i dykkermiljøet. Forskjellige dykkesteder har svært ulike miljøforhold. Dette kan være dårlig sikt, vanntemperatur eller sterke strømmer. Husk at dykkerkvalifiseringene dine bekrefter at du er tilstrekkelig trent til å dykke i forhold tilsvarende der treningen fant sted. Hvis du befinner deg i situasjoner som ikke passer dine kvalifikasjoner, må du avstå fra å dykke. For å unngå å måtte gjøre dette, kan du skaffe de nødvendige kunnskapene og ferdighetene ved å delta på et PSS-emnekurs. Vurder miljøforholdene nøye før dykket, og ta alltid med i beregningen at disse forholdene plutselig kan endres. Sikt. Sedimenter og mudder på havbunnen kan fort redusere sikten til null når det virveles opp av strømmer eller dykkere som bruker feil svømmeteknikk. Den vanligste følgen av dette er tap av synskontakt med gruppen eller pardykkeren din. Hvis du også er i nærheten av et vrak, betyr reduksjon i sikt også at du kan skade deg selv eller utstyret på skarpe deler av vraket, eller at du vikler deg fast i etterlatte fiskenett eller liner. For å forebygge dette, bør du kontrollere oppdriften din, bruke riktige svømmeteknikker og feste alle slanger til dykkervesten, og ikke la det henge løst. Strøm, regn eller det at du befinner deg nær en elvemunning kan virvle opp sediment på havbunnen og gjøre vannet veldig grumsete. Å bruke en dykkerlykt hjelper nødvendigvis ikke, fordi lyset som treffer sedimenter reflekteres tilbake og har en tendens til å blende deg og gjøre situasjonen verre. Å bruke et strobelys er den beste måten å finne makkeren på. Hvis det ofte forekommer dårlig sikt der du pleier å dykke, vil det være nyttig å delta på et PSS Limited Visibility Diving emnekurs. Dette kurset gir deg nødvendige treningen og nok erfaring til å gjennomføre trygg dykk under dårlig sikt. Å dykke i ekstremt dårlig sikt, altså null synslengde, er ikke en aktivitet for fritidsdykkere. Strøm. Strømmer kan treffes på hvilket som helst dykk, og endringen i strømretning og styrke kan skje plutselig. Sterke strømmer kan enkelt gjøre deg sliten, påvirke oppdriften din, gjøre at du mister utstyr, vanskeliggjøre en eventuell nødsituasjon og ha mange andre negative konsekvenser. Følelsen av å bli dratt av gårde av strømmen og ikke lenger ha kontroll kan føre til panikk. Hvis du dykker i områder hvor det er sterk strøm, kan du delta på et PSS Drift Diving emnekurs. Kulde. For at menneskekroppen skal fungere optimalt, bør den ha en kjernetemperatur på rundt 37,5 grader celsius. Menneskekroppen har et komplisert og velfungerende kontrollsystem som holder temperaturen mer eller mindre konstant, og spesielt i de vitale organene, slik som hjernen, hjertet og nyrer. Når kroppen overopphetes, slippes overflødig varme ut gjennom utvidelse av blodårene i huden samt svette. Når vi mister varme, fordi vi er et kaldt miljø, øker temperaturkontrollsystemets varmeproduksjon og trekker sammen blodårene i huden. Når varmetapet er større enn kroppens evne til å produsere varme, vil kroppens kjernetemperatur synke. Denne tilstanden kalles hypotermi, når kroppen har en kjernetemperatur under 35 grader celsius. Vi deler hypotermi inn i ulike stadier. Mild hypotermi innebærer en kjernetemperatur som er høyere enn 34 grader. Offeret er da i stand til å kjempe mot kulden. Det moderate stadiet
innebærer kjennetemperatur høyere enn 30 grader, og alle livsfunksjonene sakker da ned, og det kan skje endringer i hjerterytmen. I det alvorlige stadiet faller kjennetemperaturen til under 30 grader, og dette kan føre til bevissthetstap, hjertestans og til slutt død. PSS-kurset i førstehjelp og hjertelungeredning lærer deg å håndtere ulike tilfeller av hypotermi. Under dykket er det viktig å forebygge hypotermi ved å redusere mengden vann som kommer inn i drakten. Man må sikre at drakten har riktig størrelse, passer godt og har gode forseglinger rundt nakke, håndledd og ankler. Det er ikke alltid enkelt å gjenkjenne de første symptomene på nedkjøling under et dykk. Skjelving er det viktigste alarmsignalet, fordi det er det eneste signalet som er tydelig og oppstår når varmetapet begynner å overstige kroppens evne til å produsere varme. Ved første tegn til skjelving må du komme deg ut av vannet umiddelbart og varme deg opp, ellers vil kroppstemperaturen fortsette å falle til et farlig nivå. Kroppen kan også kjøles ned under overflateintervallet mellom to dykk. Dette gjelder spesielt hvis du ikke tar av en våt våttdrakt. Man vil da avgi varme til omgivelsene på grunn av varmeoverføring, samtidig som man mister varme på grunn av fordamping av vannet i drakten. Dette varmetapet blir enda større om du blåser eller om båten er i bevegelse. For å unngå overdreven kjøling, ta av deg våttdrakten, bli tørr og ta på deg varme klær. Varme. For å gjøre varmespredning enklere, øker kroppen overflateområdet hvor varmeutvekslingen finner sted ved å utvide de overfladiske blodårene i huden, kutan vasodilatasjon, og stimulere svetteproduksjon. Når denne kapasiteten for å spre varme ikke lenger er tilstrekkelig, øker den interne kroppstemperaturen og en tilstand kjent som hypotermi oppstår. Ta på drakten lenge før dykket kan føre til en overdreven øking i kroppstemperaturen, spesielt når det er varmt og fuktig, eller du må gjøre fysisk krevende oppgaver. Kroppstemperaturen vil øke, den kan til og med overstige 41 grader, og hvis det ikke tas steg for å redusere, vil det være fare for hete utmattelse. De første tegnene av en slik utmattelse er generell uvelhet og manglende konsentrasjon. Og det er ikke alltid lett å gjenkjenne dette. Når kompensasjonsmekanismen ikke fungerer lenger, blir varmeutmattelse til heteslag. Dette reduserer funksjonene til de vitale organene og kan føre til koma og død. På PSS-kurset om førstehjelp og hjertelungeredning går vi gjennom og forklarer alle symptomene på hypotermi og førstehjelpsteknikkene for å håndtere heteslag. For å forebygge varmeutmattelse eller heteslag mens du dykker, må du drikke mye væske, sette sammen utstyr i skyggen før du tar på drakten, og koordinere med andre dykkere slik at du ikke må vente i solen med draktene på. Hvis du må vente i solen, hopp i vannet eller hell vann over deg. Hvis du bruker en tørr drakt, la glidelåsen være åpen for å slippe inn luft. Hvis den allerede er lukket, kan du ventilere innsiden ved å sette frisk, tørr luft i drakten ved å bruke fylleventilen og slippe ut den varme, fuktige luften gjennom utslippsventilen. Sjøsyke. Sjøsyke er en type bevegelsessyke som mange lider av grunnet bevegelsen til båten eller jollen. Når kroppen utsettes for ujevn bevegelse, slik som akselerasjon og desillerasjon grunnet bølgebevegelser, mottar kroppens balansesystemer motstridende informasjon. Dette videresendes til det sentrale nervesystemet. Et eksempel kan være at balanseorganet viser en stor mengde bevegelse, mens øynene, som kanskje ser på noe i båten, bare merker små vibrasjoner. Hjernen reagerer på disse motstridende signalene på en uvanlig måte.
Sjøsyke starter med en generell uvelhet sammen med blekhet, kaldsvette og angst. Deretter følger kvalme og oppkast. Hvis du vet at du lider av sjøsyke, må du bruke tid på planlegging. Ikke start en båttur på tom mage, men spis små porsjoner av enkel tørr mat med jevne mellomrom, og ikke gå under dekk. Når båten starter å bevege seg, se på kysten. Et satt referansepunkt fjerner konflikten mellom øynene og balanseorganet. Slapp av og prøv å huske at psykologiske faktorer, spesielt angst og overfølsomhet, spiller en grunnleggende rolle i å gjøre deg sjøsyk. Hvis du føler deg litt kvalm, kan du legge deg på de laveste åpne delene av dekket med øynene lukket. Når du kommer til dykkestedet, forbered utstyret fort, og hvis forholdene tillater det, vent på resten av gruppen i vannet. Du kan også lide av bevegelsessyke under vann. Visse miljøforhold, slik som et sterkt dragsug, kraftig sjø, dårlig sikt og typen havbunn, kan gi en følelse av uvelhet, svimmelhet, kvalme og brekninger. Opplever du sjøsyke under vann, kan du prøve å etablere kontakt med et fast objekt, havbunnen, en vegg eller makkeren din, og lukk øynene i noen sekunder og pust vanlig. Det finnes medisin for sjøsyke, men dette skaper ofte døsighet og konsentrasjonsvansker. Dette er bivirkninger som kan være farlige under dykking. Medisin mot sjøsyke må alltid tas 1-2 timer før du går ombord i båten. Det finnes også ikke-farmasøytiske behandlinger. Disse behandlingene, slik som armbånd mot sjøsyke, disse trykker på håndleddet, er ikke vitenskapelig bevist, selv om noen mennesker påstår at de er effektive. Åndedrettsproblemer. Hosting har som funksjon å bli kvitt fremmedlegemer i luftveiene. Dette kan være overflødig slim, skapt av bronkialslim, vann eller små partikler som har irritert luftveiene. Et host består av tre faser, og vi vil se på hver enkelt fase hver for seg, siden hver fase kan provosere forskjellige problemer under dykk. I den første fasen er det et dypt, hurtig innpust som skaper et sterkt behov for luft. I denne fasen kan leppene ha en tendens til å utvides rundt munnstykket for å øke mengden luft som kommer inn i luftveiene. Men dette øker også sjansen for å inhalere vann under et dykk. I den andre fasen, kjent som spenningsfasen, stenges stemmebåndene og strupehodet. Dette hindrer luft fra å slippe ut. Hvis du mister kontroll over oppdriften under denne fasen, har du en tendens til å stige noen meter og kan dermed risikere en lungeekspansjonsskade. I den tredje fasen åpner stemmebåndene momentant, og luften som blir holdt inne kastes ut med stor kraft. I denne tredje fasen er faren å slippe tak på munnstykket, som gjør at andre steget faller ut av munnen. Hvis du må hoste, bruk en hånd til å holde andre steget på plass, og bli på en konstant dybde. Prøv å holde deg der til hostingen har sluttet. Nysing. Nysing inntreffer plutselig når sansenervene signaliserer tilstedeværelse av fremmedpartikler i neseslimhinnen. Nysing kan skape alvorlige vansker hvis det skjer under et dykk. I den første fasen er luftveien stengt, og trykket i luftveien øker mens nesen er fullstendig blokkert av slim. Så snart som trykket i luftveien blir høyt nok, kommer det plutselig en muskelspasme som får deg til å blåse ut hindringen med stor kraft.
Samtidig som du nyser, vil øynene lukkes som en refleks. Som ved hosting, er det også ved nysing viktig å kontrollere dybde og holde andre steg i munnen med en hånd. Ikke prøv å holde igjen nyset ved å klemme igjen neseborene, fordi slimet, i stedet for å bli tvunget ut, kan skyves inn i bihulene og ørekanalene. Disse kroppsrommene kan da bli blokkert, og dette kan gi alvorlige problemer under oppstigningen. Under nyset, la nesen være fri og ikke hold masken mot ansiktet. På denne måten kan slimet bli blåst ut og komme ut uten hindring, noe som vil frigjøre luftveiene. Når nyset er over, bruk teknikken for å tømme en fylt maske som du lærte på PSS Open Water Diver-kurs. Brekninger. I de fleste tilfeller er brekninger forbundet med en endret psykopatologisk tilstand som solstikk, sjøsyke, et tungt måltid, svimmelhet osv. Generelt oppstår ikke brekninger plutselig, men følger etter en økning i spyttproduksjon, kvalme og en generell følelse av uvelhet, økt pustefrekvens og svakhet. Så snart du kjenner disse symptomene, hvil på havbunnen hvis den er i nærheten, eller hold fast i en line, en vegg eller dykkerbuddy for å holde deg på en konstant dybde. Hold andre steget ditt fast i munnen og kontroller pusten din. Til tross for din innsats kan det hende du brekker deg og faktisk kaster opp. Brekningene stanser pusten mens du får lange sammentrekninger både mellom gulv og magemuskler. Dette klemmer magen og får innholdet til å presses ut. Du må håndtere denne situasjonen så rolig som mulig hvis den oppstår. Hold andre steget ditt fast i munnen og hold kontroll på oppdriften din. Etter å ha kastet opp i andre steget, bør den første pusten tas forsiktig. Når brekningen har passert, rens andre steg i vannet ved å trykke inn tømmeknappen. Hvis du ikke kan gjøre dette, bruk reserve andre steget og prøv å rense andre steget ved å putte en finger på innsiden. Hvis du ikke får renset den, stig til overflaten med din buddy uten å glemme oppstigningshastighet og sikkerhetsstopp. Andpustenhet. Å gjøre noe anstrengende under vannet, slik som å svømme mot strømmen og transportere en dykker med problemer, kan gi en følelse av luftmangel og kan føre til at du puster grunnere og raskere. Stress kan også gjøre pusten grunn og rask. Denne luftmangelen har en tendens til at man puster enda raskere. Denne typen åndedrag forbedrer ikke gassutvekslingen, stikk motsatt, den blir verre. Når pusten er rask og grunn, er mesteparten av luften som når lungene den som var i luftveienes dødrom, med andre ord, den luften vi pustet ut ved forrige åndedrag. Gassutvekslingen blir redusert, og resultatet er en ukontrollert andpustenhet og en vedvarende reduksjon av kroppens oksygennivå og en gradvis oppsamling av karbondioksid. Hvis du føler deg andpusten, hold deg i ro og stopp aktiviteten som gjør deg andpusten og ta 4 eller 5 lange, dype pust. Forleng utåndingene og prøv å tømme lungene fullstendig. Innånding bør være rolig og progressiv. Konsentrer deg om hvert pust. Forleng hvert enkelt pust til å vare i 5 sekunder. Når du har fått kontroll på pusten igjen, sjekk luftforsyningen din, fordi en andpusten dykker kan bruke opp til 5 ganger mer luft enn vanlig. Hvis forholdene tillater det, kan du fortsette dykket. Dersom du blir andpusten igjen, avbryt dykket umiddelbart og stig opp med buddyen din. Overhold riktig oppstigningshastighet og sikkerhetsstopp. Hyper- og hypoventilering.
Hyperventilering består av en rekke dype maksimale åndedrag, altså fra helt full til helt tom lunge, og motsatt. Denne pustemetoden kan bidra til å motvirke andpustenhet, men er skadelig hvis den benyttes i lengre tid under et dykk. I starten økes oksygentilstrømningen til cellene med omtrent 25% og eliminerer overflødig karbondioksid. Men om tilstanden fortsetter, øker ikke oksygenopptaket videre, mens tapet av karbondioksid fortsetter i blodet. Hyperventilering over lengre tid under et dykk kan få deg til å føle deg svimmel, gi en forvridd virkelighetsoppfatning, urolighet, prikking i huden, nummenhet rundt munnen, i fingrene og hendene, muskelspasmer og ujevn hjerterytme. For å redusere luftforbruket sitt, veksler noen dykkere to dype pust med en pustepause, kjent som mikroapné. Mikroapné-teknikken er farlig. Den øker faren for trykkskader, og den fører til økt oppsamling av karbondioksid. Å få en hodepine etter dykket er et typisk symptom på hyperventilering. Trykkskader kan oppstå både under nedstigning og oppstigning. For å unngå trykkskader må du forebygge trykkubalanser i kroppens hulrom. Trykkskader. Den vanligste trykkskaden i kompresjon involverer mellomøret. Under nedstigningen skyver vannet i det ytre mellomøret trommehinnen innover. For å unngå at trommehinnen bøyes overdrevent innover, må luft slippes inn i mellomøret gjennom øregangene ved å bruke en teknikk kalt kompensering eller utligning. Revnet trommehinne forårsaker akutt smerte, plutselig svimmelhet og tapt retningssans. Det er også fare for en infeksjon i mellomøret fra vannet som har kommet inn. Helt fra de første meterne av nedstigningen, utlign forsiktig. Hvis du merker en følelse av spenning eller smerte i ørene, stig noen meter og gjenta utligningsøvelsen igjen. Men denne gangen prøv du å vippe hodet fra side til side inntil ubehaget forsvinner. Kun etter å ha utlignet og ubehaget forsvinner, kan du fortsette dykket. Et annet luftrom, delvis stivt og delvis fleksibelt, er luftputen fanget i masken. Fordi ansiktsforseglingen er myk, reduseres denne luftputens volum ved økt trykk. Når masken ikke kan sammentrekkes mer, f.eks. fordi rammen trykker mot nesen, vil trykket i masken være lavere enn omgivelsestrykket. Dette skaper en sugekoppeffekt, eller squeeze. Dette lavtrykket får delikate vev, slik som kapillærene i øynene, til å revne, som etterlater øynene bokstavlig talt injisert med blod. For å forebygge at disse problemene oppstår, husk å utligne allerede de første få meterne av nedstigningen og blås litt luft ut gjennom nesen. Andre mindre vanlige trykkskader forårsaket av kompresjon kan påvirke bihulene hvis de er betente. I dette tilfellet vil sugekoppeffekten under nedstigningen føre til at de fylles med slim og blod. Dette gir akutt smerte. Dette kan forebygges ved å ikke dykke når du har bihulbetennelsessymptomer eller er tett i bihulene. Et veldig smertefullt, men heldigvis sjeldnere fenomen innebærer tenner som er nedbrutt eller har dårlige eller skadede fyllinger. Under nedstigningen kan vevet til tannalveolene trekkes inn i tomrommet. Dette skaper store smerter. Trykkskader som følge av dekompresjon. Alle gassboblene i kroppen utvides under oppstigning og må finne en utvei for ikke å forårsake skade. For eksempel hvis luften ikke kan slippes ut fra lungene, kan overtrykket føre til overutvidelse av lungealveolene. Dette kan ha svært alvorlige følger.
En av de mest alvorlige følgene, slik som arteriell gassemboli, kan føre til bevissthetstap og hjertestans. I PSS sine kurs om førstehjelp og hjertelungeredning, samt kurs om bruk av oksygen i dykkerulykker, lærer du de viktigste prosedyrene for å håndtere slike situasjoner trygt og på kompetent vis. Når du dykker, må du følge alle reglene som forebygger slike alvorlige hendelser. Pust ut jevnlig og aldri hold pusten. Kontroller oppdriften og dybden din. Stig alltid i riktig hastighet. Og gjennomfør sikkerhetsstopp. Å gjøre en rask oppstiging mens du holder pusten, som personer med panikk ofte gjør, er ekstremt farlig. Den vanligste og enkleste håndterbare trykkskaden i dekompresjon påvirker mellomøret og bihulene. Vanligvis er årsaken slim som hindrer forbindelsen til utsiden av kroppen. Under oppstigningen kan du kjenne smerte i det påvirkede området og føle svimmel, spesielt om ett øre er fritt og det andre er blokkert. Dette er svimmelhet på grunn av trykkforskjell. Dersom dette skjer, stopp oppstigningen, gå noen meter dypere og vent noen øyeblikk. Ikke prøv å utligne, siden du da risikerer å øke slimtrykket i de påvirkede kroppsrommene. Så snart symptomene har gitt seg, kan du fortsette oppstigningen, men nå mye saktere. Under oppstigning kan du også lide av magesmerter fra luft som utvider seg i tarmene, en tilstand kalt dykkerkolikk. I dette tilfellet bør du også gå noen meter dypere og prøve å slippe ut luften naturlig, og så fortsette oppstigningen saktere. For å forebygge denne luften i tarmene, unngå å spise syrlig mat og drikke kullsyreholdige drikker før du dykker. I den neste delen skal vi se på hvordan man bistår en utslitt dykker, handlingsprioriteringer, og vi skal se på hvordan man forebygger og håndterer stress. Vi ses snart!